Ok, så i forrige video så vi på hvordan vi kan integrere ekte rasjonale funksjoner, altså funksjoner der vi har et polynom i teller og nevner, men der nevneren av høyere orden enn telleren. Her ser vi at vi ikke har det. Det vi har her, det det vi kaller for en uekte rasjonal funksjon. Så det en uekte rasjonal funksjon. Så det en funksjon som har et polynom i teller og nevner. Så det her polynom begge to. Så det polynom. Men der p-en av høyere orden enn q. Da kaller vi det en uekte rasjonal funksjon. Så den p-en av høyere orden enn q. Da nytter ikke den teknikken vi brukte i forrige video, som delbrøkoppspalting. Det får vi ikke til da, men vi har likevel noen triks vi kan gjøre. Det vi kan gjøre for å forenkle det her, det å utføre en polynomdivisjon. Så når vi har en uekte rasjonal funksjon, og det ikke noen andre integrasjonsteknikker som virker opplagte, så kan vi forenkle det ved hjelp av polynomdivisjon. Polynomdivisjon. For det som vi kan gjøre da, da kan vi få det funksjonsuttrykket som vi har her, da kan vi få det over på å være et polynom pluss en ekte rasjonal funksjon. Så vi kan få det over på et uttrykk av den formen her, der det her et polynom, det et polynom, og det her en ekte rasjonal funksjon. Ekte rasjonal funksjon. Og et polynom, det jo veldig greit å integrere, og en ekte rasjonal funksjon kan vi enten integrere ved delbrøkoppspalting eller andre teknikker. Så vi kan jo rett og slett starte med det, prøve å utføre en polynomdivisjon på det uttrykket som vi ser her. Så hvis vi skriver opp her, x i tredje, minus 4x pluss 1, og det skal vi dele med nevneren som var x pluss 2. Og da blir det jo samme tankegang som ved vanlig divisjon her. Vi må prøve å fokusere på den x i tredje først. Hva må vi gange det her med for å få i hvert fall x i tredje? Og jeg ser jo her at hvis jeg ganger her med x i andre, så vil jo den her bli x i tredje. Men vi står jo med den 2 her nå, så x i andre må også ganges med 2. Så vi får her pluss 2x i andre. Vi skal jo trekke fra det. Da får vi her x i tredje minus x i tredje, så de går mot hverandre. Og de andre blir stående, så vi får her minus 2x i andre, som den går jo ned da, minus 2x i andre. Og de her må overfølge med, minus 4x pluss 1. Og da blir det samme tanke igjen, hva må vi gange det her med for å i hvert fall få minus 2x i andre? Så jeg kan jo gange med minus 2x. Minus 2x ganger x, det jo minus 2 x i andre, og da så må vi ikke glemme at vi må også gange med den 2-en her, så vi får minus 2x ganger 2, som minus 4x, og vi skal trekke fra det. Og det jo veldig greit, minus 2x i andre går mot minus 2x i andre, minus 4x går mot minus 4x, og vi står igjen bare med 1, som da blir restleddet vårt. Og den får vi ikke gjort noe mer med, så vi bare skriver den her borte. 1 delt på, 1 jo restleddet, delt på da x pluss 2. Så den får vi ikke forenklet noe mer. Men da har vi plutselig fått den brøken her over på noe som faktisk ganske greit å integrere.
Så h'en her, det blir jo x I andre minus 2x, og vi har her en rasjonal funksjon, som veldig grei å integrere. Så hvis vi skriver opp integrale på nytt her, vi kan jo skrive det her, integrale av x I tredje minus 4x pluss 1, delt på x pluss 2. Vi så at det kan skrives som integrale av x I andre minus 2x pluss 1 delt på x pluss 2, med hensyn på x. Og alle de her jo veldig greie å integrere. Den første blir en tredels x I tredje. Den andre blir x I andre delt på 2, så står det minus 2 fra før, så blir bare minus x I andre. Og den siste det blir jo da et logaritmeuttrykk, så blir logaritmen til absoluttverdien av x pluss 2. Og så må vi ikke glemme en konstant på slutten. Og der har vi integrert det uttrykket som står her. Så la oss bare oppsummere. Så vi hadde en uekte rasjonal funksjon, det vil si vi har et polynom både I teller og nevner, men der telleren av høyere orden enn nevneren. Hvis vi ikke da ser noen andre opplagte integrasjonsteknikker, så kan vi jo starte med å utføre en polynomdivisjon. Da får vi uttrykket på den formen her, altså et polynom pluss en ekte rasjonal funksjon. Og det polynomet her jo veldig enkelt å integrere, og det uttrykket her kan vi også integrere ved hjelp av de integrasjonsteknikker som vi har sett på I andre videoer.